Hei, hei. Nå skal vi spille enda litt mer Stardew Valley. I forrige episode så leta vi masse etter Robin. Og vi gikk rundt hele her, og jeg så henne ikke noe sted. Men jeg har glemt at vi har ikke sjekket borti her. Det huset. Ok. Nå vet jeg hvor Robin er. Snekkerens butikk. Hjemmet til Robin, Demetrius, Sebastian og Maru. Så, da vet vi hvor Robin er. Og jeg som løper rundt hele her og lette, vet at jeg kan nå løpe hit for å finne henne. Jeg ser på kartet at det går en vei her, så jeg lurer på om vi kan gå her. Det finner vi ut. Og som det sto på værmeldingen i går, så er det veldig fint vær i dag. Skal vi se, der ja. Ja, vi kan gå her. Så da er det en kjappere vei bort til Robin. Kan vi ta denne, tro? Purre. Veldig flott. Så det er dette huset, kanskje? Oi! Hva i all verden? Åpent 9 til 20. Hva er det som skjer hos Robin? Den er låst. Ok, så det er 1,5 time til det åpner hos Robin. Kan vi kanskje gå og se litt rundt i byen? Kan vi hogge ting som er her? Nei, det kan vi ikke. Skal vi se. Vet du hva? Jeg vil ikke løpe langt når jeg vet at det er så kort tid. Hvem er det? Maru, jeg planlegger å tilbringe mye tid med teleskopet mitt i sommer. Ok, teleskopet. Teleskop, det så vi. Dette er teleskopet. Det er rett over en halvtime til Maru kommer tilbake. Så vi bare står her og venter. Og så kan vi bare snakke litt sammen til hun kommer. Så, først og fremst, jeg håper du syns Stardew Valley er morsomt å se på. Det er veldig morsomt for meg å spille det også. Og jeg føler det er et veldig fint spill å lære språk med. Og tiden går fort, den er 9 alt. Så vi tar en tur inn. Velkommen! Hva kan jeg gjøre for deg? Butikk, oppgrader hus, konstruer gårdsbygninger. Hus for 4 dyr som bor i hønsehus. Hønsehus. Så da kan vi få kyllinger og høner. 4.000, 300 av 3. 100 stein. 4.000. Hvor mye penger har vi? 590. Ok. 3 stein, stor kiste, enkelt vindu. Oi, masse ting. Lampe, kalender, arbeidsbenk, telefon. Kjempemasse ting. Oi. Hodeskallebrenner. Hva i all verden? Ok. Men, kanskje vi kan snakke med henne? Ja. Hei, ser ut som du fikk tak i tømmer jeg spurte om. Det er en stor hjelp. Takk. Belønning
200 gull. Flott! Har du møtt alle i byen ennå? Det høres slitsomt ut. Tror ikke Robin er glad i å snakke med masse mennesker. Vi kan ikke gå inn i soverommet deres. Hallo? Er det Demetrius? Ja. Hilsen. Jeg er Demetrius, lokal vitenskapsmann og far. Takk for at du presenterte deg. Du er ikke god nok venn med Sebastian til å gå inn i soverommet hans. Ser han ligger og sover. Han sover ganske lenge. Klokka er snart 10. Men det er lov. Ok, hva skal vi gjøre i dag, tro? Først kan vi gå og se om det er noen flere oppdrag for oss. Så, vi hadde jo et nytt oppdrag her, og kanskje det er flere ting vi kan se på. Skal vi se, kan jeg gå her, tro? Oi, hallo? Alex, luften begynner å bli varmere. Jeg føler meg pumpet. Det er ikke fullt bra norsk å føle seg pumpet. Det er bedre å si jeg føler meg energisk, jeg føler meg klar, jeg føler meg bra generelt. Stardrop Saloon, den er låst. Skal vi se, vi kan gå en tur i butikken kanskje. Vi har medisiner til salgs. Energidrikk. Pluss 500 energi. Ok. Muskelkur når du har presset kroppen din hardt. Drikk dette for å fjerne utmattelse. Ok. Kan vi gå bak? Ja. Hallo? Harvey? Ernæring er viktig, så sørg for å spise godt. Prøv å øke grønnsaksinntaket ditt. Ok, så det er på søndag. Ja, søndag. Søndag så har Louis bursdag, og da må vi huske på å besøke Louis. Nytt oppdrag. Vi søker hjelp. Jeg vil gjerne sette topas på min oldefars gravstein. Vennligst lever det en gang i dag. Louis. 240 G. Gull ved levering. Louis vil være takknemlig. Topas. Topas, det er vel en sånn liten stein. En diamant av noe slag. Jeg vet ikke helt hvor vi finner topas, men vi kan akseptere og se om vi klarer å finne det. De ser på TV. Jeg husker at oppe her så tror jeg man kunne gå ned i en hule og grave etter ting. Så hvis jeg skal gjette, så tror jeg at topas er der borte. Muligens. Så jeg vil gjerne ta en titt borte der og se om det går an å skaffe en topas. Oi. Hvor er veien opp, tro? Er det her nede? Kan vi gå opp den trappen her? Oi. Går det an å gå her?
Hva er dette for noe, tro? Oi, der står det noen. Linus, en fremmed. Hei. Bry deg ikke om meg, jeg bare bor her ute alene. Ok. Her skjer det noe. Oi. Jeg vet ikke helt hvordan jeg kommer meg bort der, men kanskje vi finner veien senere. Hvordan kommer jeg meg hit, tro? Må jeg helt ned? Over? Ned, opp? Eller kanskje det ikke går an enda? Dette var huset til Robin. Er dette hvor Linus bor? Så fint. Okay. Hva hogger han med? En hakke? Kan jeg også slå der, tro? Hva er dette? Jernbane. Jeg håpet egentlig at vi kunne komme oss over på høyre side der, og sjekke om vi finner en topas. Men nå ble jeg litt usikker på hvor lett det faktisk er. Eller om vi kan enda. Så jeg prøver å gå ned. Kanskje opp her bak Joja Mart. Er det noe vei her? Nei. Kanskje jeg ikke kan gå hit enda. Vel, da kan vi gå og muligens fiske litt. Skal vi se. Og her står det noen. Det var Sam. Hei, jeg er Sam. Hyggelig å møte deg. Har vi ikke hilst? Vi har kanskje ikke hilst på Sam. Vi burde kanskje også få skaffet noe mer penger snart, så vi kan kjøpe litt mer frø og dyrke litt mer. Skal vi se. Fisk, røyker, ørretsuppe, småmunnet lakseabboragn. Ok. Å nei. Jeg tok ikke med fiskestang. Ok. Da får vi ta turen hjemover igjen. Og heller kanskje se om det er noe vi kan gjøre hjemme. Kan vi ikke gå her enda? Nei. Men vi har nå 790 penger, gull, alt etter hva vi skal referere til det som. Men da får vi i hvert fall se om vi får gjort noe hjemme på huset vårt. Vi har jo fortsatt masse energi, så vi kan fjerne litt mer ting enn purre til. Ok. Må disse vannes på nytt? Vi vannkanne.
Skal vi se. Skal vi vanne alle plantene våre. Grønnsakene våre. Og mens vi har kannen på oss, så kan vi fylle litt mer. Ok. Legge den fra oss. Kan vi egentlig ha fiskestangen på oss i tilfelle vi skal fiske mer. Så jeg er litt usikker på hva jeg egentlig har lyst til å bygge her først. Nå begynner vi å få litt grei plass her, så da er det egentlig bare spørsmål om hva vi har lyst til å bygge først, og hva vi har lyst til å dyrke først. Nå har vi jo de starterfrøene, som er veldig greit, men vi må jo skaffe oss mer veldig snart. Kanskje i morgen, altså i neste episode, så tar vi og så stikker til butikken og kjøper litt mer frø. Sånn. Kan fjerne et par steiner også før vi gir oss. Slik. Nå begynner det å bli fint. Øksen din er ikke sterk nok til å bryte denne stubben. Så vi trenger en bedre øks. Skal vi se. Ja, ok, vi tar de her altså, vi. Eller en av de i hvert fall. Sånn. Kan vi legge fra oss ganske mye av dette. Blandede frø. Blandede frø. Purre. Purre. Hakke. La oss se. Kan vi kanskje gjøre slik? Jeg er litt usikker på hva blandede frø egentlig er. Men siden vi har de, så kan vi... Oi, 15 energi igjen. Ja, det går fint. Sånn. Da har vi i hvert fall fått 2 nye frø. Så neste dag så skal vi gå til butikken og se om vi kan kjøpe mer frø. Så for nå, så har det egentlig vært en fin dag. Vi fant Robin, og vi har sjekket litt mer rundt i byen, og sett litt på nordsiden. Og så har vi hogget litt mer på gården vår, og plantet 2 nye frø. Så, legge deg for natten? Ja, det gjør jeg. Så ses vi i neste episode. Ha det bra.